landsmøte, gode partivenner, kjære Hadia. Arbeidsmiljøloven. Vår tids vernelov, den som skal verne en i det daglige arbeidet. På side 5 står det at et velregulert, velorganisert og anstendig arbeidsliv er hovedårsaken til vår høye produktivitet og omstillingsevne. Så har arbeidsmiljøloven gjennom tidene blitt endret, men fokus er ikke nå lenger på vern og HMS. Tiden er inne for å ta grep. Og vårt parti, vårt kjære Arbeiderparti, tar selvfølgelig ansvar. Vi trenger en forsterket arbeidsmiljølov. I kommentaren til kapittel 1.1, paragraf 1.1 står det at det ikke er nok at arbeidsmiljøet skal hindre helseskade, det skal i tillegg virke helsefremmende. Kjære partivenner, det kan jo umulig være helsefremmende å bli tilbudt en midlertidig stilling, endring i arbeidstidsbestemmelser, nye vilkår for søndagsarbeid og oppheving av den kollektive søksmålsretten. Arbeiderpartiet skal forsterke og modernisere arbeidsmiljøloven. Vi i Arbeiderpartiet vil at de ansatte skal ha en trygg og forutsigbar arbeidshverdag. Det er retten til fast arbeid, faste ansettelser som skal gjelde. Dette er det første vi gjør når vi er tilbake i regjering. Den kollektive søksmålsretten skal tilbake til fagforeningene. Det er de ansatte sine representanter, de tillitsvalgte og deres fagforeninger som skal ha rett til å reise sak med mistanke om ulovlig innleie. Fordi at vi i Arbeiderpartiet har nemlig tillit til de tillitsvalgte og fagforeningene. De tillitsvalgte som hver dag tar kampen for sine arbeidskollegaer på arbeidsplassen. Så skal vi også fjerne nulltimers kontrakter. Fast ansatt uten lønn mellom oppdrag hører ikke hjemme i norsk arbeidsliv. Det har vår fantastiske partileder Jonas sagt. Faste ansettelser, fast etterbestemt stillingsstørrelse og forutsigbar lønn er det som gjelder. De ansatte, de kan stole på Arbeiderpartiet. Det vet de, og det skal de vite når de går til stemmeurnene den 11. september. Så en stemme til Arbeiderpartiet er en stemme til en forsterket arbeidsmiljølov, en stemme til et trygt og forutsigbart arbeidsliv, og jeg stemmer til at fagforeningene får igjen sin kollektive søksmålsrett. Fordi at vi i Arbeiderpartiet ønsker å ta vare på den norske modellen. Et organisert og et seriøst arbeidsliv, modellen som er tuftet på solidaritet. Vi i Arbeiderpartiet vet at gode fellesskapsløsninger som omsorgssolidaritet og samhold er kjennetegnet på det arbeidslivet vi ønsker å bygge opp. Det er vårt viktigste budskap til velgerne. De kan stole på Arbeiderpartiet, og Arbeiderpartiet er garantisten for et organisert arbeidsliv. Takk.